Vi er på vei til, egentlig til meg. I dag er det noen visninger av huset. Jeg må bare gi nøklene til megleren så han kan være der. Jeg har ikke så lyst til å være der når visningen skal se på huset kommer. På veien så skal vi stoppe innom en jævlig syk kjappe. I Drammen så har vi noe som heter Drammen Hvitvarer. De selger ikke bare hvitvarer, de selger også LP-plater. Jævlig mye juggel. Og det er viktig fordi nå skal jo Simene på The Beginning Tour. Merch-kjappa vi skal ha der skal se ut som en sånn markedsbod. Hvit transit-van med markise foran og skikkelig shabby liksom. Så planen min er altså å by på alt det drittet han har for å ha som props i butikken. Det blir ikke til salgs, men det blir sånn der du ser som du kan kjøpe Zippo-lighter og beltespenner da. Du skal ha egne brøle Zippo-lighter til salgs, men jeg bare kjempe har liksom props og det ser ut som kjappa er full. Vi får se hva han sier til det. Han er jævlig seig han som jobber der. Han hadde sjukt mye av det vi trengte. Det var alt fra Zippo-lightere til beltespenner, og no fair lommebøker og sånn. Og alt var jævlig billig. Her er det mulig å bygge kulisser, om man kan kalle det, til en sånn merch-bod. Jeg tipper at han har kjøpt sånn bod fra et annet marked en gang. Da er vi hjemme i kåken igjen. Megleren kommer snart. Han skal få bare noen instruksjoner om det tekniske huset, og så skal han ta seg av visningene. Det er tre stykker som skal på visning i dag. Jeg er jævlig spent på om de er interessert i kjøpet. Og jeg selv tør ikke være her når de skal på visning. Vi får bare vente på megleren da. Jeg skal ikke ta av plassen den jævlig for det ikke er. Sånn også. Vakkert. Veldig vakkert. Sånn også. Så det kommer til å lyse ganske kult. Egentlig er det kult at den ikke er farget. Tror ikke jeg skal farge glasset. Vi får gå løs på å lage fester til brannslukningsapparatet. Jeg har kjørt alt for lenge uten det, så jeg har funnet fram en aluminiumsplate her. Sorry for at jeg stjeler den, Andreas. Jeg vet ikke hva du skal med, men den tar jeg da. Vi får måle oss fram til å se hva vi trenger. Her ligger det litt ting utover, fordi at jeg driver og trekker kabler til den klokka vi lagde i sted. Det ligger utover her. Jeg bruker litt feil type kabler også, jeg får sikkert kjeft for det. Det jeg tenker er altså festen, skru den fast i der man fester setet, og så skru jeg bare setet på en måte fast i den braketten jeg nettopp på. Og så vet ikke jeg, kanskje noen av dere har lyst til å svare på. Det er kanskje ikke lurt å ha den håndtaket innover, eller? Hvilken vei burde det stå? Jeg føler hvis den står den veien her, så kanskje jævlig mange sparker borti når de skal inn i bilen. Jo, den må andre vente da, for den skal jo napse opp. Jeg tror kanskje det bare blir der, altså. Jeg vet ikke hvordan det blir å sitte her da, men hvis den går over begge høla og er knekt. 25x43 da. Og så knekker plata litt. Bare en trapp ned, sånn tror jeg. Håper det funker. Ikke å tomme på strøm da, så har jeg alt rovverktøy mitt hjemme. Men jeg tror det er like greit det vi gjør i stedet. Nå henter jeg brannslukningsapparatet, og så tegner vi opp hvor alle de forskjellige hullene skal og sånne ting. Så sender jeg den her til vannskjæring eller CNC-fresing, og så får vi laget en skikkelig fin brakett da. Jeg tror det er like greit etterført. Så jeg får måle hvor langt det er fra mellom skruhullene. Der knekker jeg ned, og akkurat der knekker jeg ut, så blir knekken på hver av disse. Vi er på SO i Asker. Vi skal på Cars & Coffee og noen kunstgreier på Fornebu. Gutta har blitt med for å ta med bilen innover. Det blir ganske fett. Se om det er noe folk der. Thank you.
hadde en litt sånn random blogg med forskjellige greier, og avsluttet på et ganske fett street meet, eller Cars & Coffee, på Fornebu. Det var jævlig fett, sykt bra oppmøte. Det er gøy å se at liksom, folk er ute og koser seg med bilene sine. Til neste vlogg, så skal jeg montere noe jeg har gledet meg til, som jeg har fått nå. Jeg har endelig fått karbongulvet til... til den blå Porsche. Det skal jeg prøve å filme litt av. Jeg skal testmontere det i morgen, tipper jeg. Så at jeg får justert alt, og slipper å ødelegge det når det ferdig lakket. Når alt justert, så tar jeg det ut, og så sender jeg det til lakk. Så skal vi legge et godt, tjukt lag med klarlakk. Så pusse alt ned igjen, så at det blir helt, helt flatt. Og så legge et nytt lag. Kanskje vente litt imellom også, så at lakket får satt seg. Det har en tendens som liksom, syns litt, den karbonstruksjonen jeg har gjennom. Ja, det er i hvert fall ukas plan, så vi setter det igjen.